Mitt navn er Stein Eland. Jeg har tegnet og designet noen gravminner som vi skal vise dere her i dag. Det er særlig 3 problemer knyttet til gravminner som vi håper å kunne løse med vårt nye design. I dag så brukes det enorme mengder med rent filtrert drikkevann på gravplasser i Norge. Det koster den enkelte kommune og gravplassforvaltning enorme summer. Løsningen vår er å ta vare på regnvannet, gratis regnvann, og erstatte rent drikkevann med regnvann. Problem nummer 2 er vekt- og veltefare av gravminner på norske gravplasser. Loven åpner for at et gravminne kan veie inntil 300 kilo. Vi har teleproblematikk som gjør det tidvis farlig å ferdes på gravplasser. Det er historie på at disse kan velte og forårsake både død og store skader på ansatte, brukere og dyr. Løsningen vår er å lage et gravminne som umulig kan velte. Her står vi ved et typisk norsk gravminne. Et gravminne som rent historisk har vært uendret siden 1850. Det består av en hoveddel som kan med dagens lovverk veie opp til 300 kilo, og det består av en sokkel. Den absolutt eneste innovasjonen siden 1850 er 2 15 cm lange bolter som reduserer veltefaren. Men det hjelper ikke alltid. Dette gravminnet har falt over ende som følge av kanskje for liten sokkel, kanskje for dårlig grunn. Det er mange faktorer som spiller inn. Men det vårt gravminne tar sikte på å finne en løsning på, det er faren knyttet til gravminner. Vi forsøker med vårt gravminne å lage en konstruksjon som gjør det umulig å komme i en slik situasjon som det her, hvor et gravminne kan velte og påføre andre skader. En stor andel av de gravminnene som i dag settes opp på norske gravplasser er hentet fra Kina. Det er lange, tunge transportkostnader. Videre så er det slik at gamle gravminner som ikke lenger skal brukes, de blir destruert. De blir knust her i Norge. Et tradisjonelt gravminne i Skandinavia må settes opp av typisk 2 mann. De trenger en lastebil, og de trenger hydraulisk kran. Relativt store ressurser for å sette ett enkelt gravminne i bakken. Videre vil det være like ressurskrevende å påføre et nytt navn på samme gravminne ved et senere tidspunkt. Gravminnet må løftes, det må flyttes opp på et lastebilplan, kjøres til et egnet verksted, kjøres tilbake, settes på plass av 2 mann, lastebil og hydraulisk kran. Vårt gravminne kan enkelt løftes av et menneske. Det veier maksimalt 17 kilo og trenger hverken hydraulisk kran, flere ansatte eller lastebil for å settes i bakken. I tillegg så baserer vi våre gravminner på gjenbruk av gamle gravminner. Vi deler rett og slett gravminner som ellers ville blitt knust i 4 deler, slik at et gammelt gravminne blir til 4 nye. Her har vi gravd et hull i bakken. Det måler 50 ganger 60 cm.
Det er 30-35 cm dypt. I bunn så har vi lagt grus for å stabilisere gravminnet. Når vi da setter gravminnet på plass, så har vi allerede skrudd fast plater hvor navnet til avdøde er merket. Man kan for øvrig velge å erstatte granitt, slik som vi ser her, med glass. Man kan velge en hvilken som helst granitt, marmor for den saks skyld. Valget er opp til dere. Det man trenger av verktøy for å montere gravminnet er 2 fastnøkler, 2 skruer M6, 2 muttere M6 og en hammer for å slå ned jordspydet i forkant av gravminnet. Når vi har satt gravminnet på plass, det står støtt, vi har vatret det opp, så slår vi ned en 60 cm lang bolt i forkant av gravminnet. Det er en ekstra sikkerhet for å bidra til stabilitet. For å kontrollere at alt står stødig, så tar vi en ekstra kontroll. Det er viktig å legge ytterligere grus mellom jordkanten og gravminnet for at overflødig vann skal kunne rinne fritt ut av gravminnet. De 4 dreneringshullene i kanten av gravminnet sørger for at alt overflødig vann vil rinne ut. De siste 5 centimeterne legger vi jord, både i bakkant og rundt hele gravminnet. I bunnen av jordkassa legger vi kapillærtråd, som har som eneste funksjon å samle regnvann fra bunnen av reservoaret til jordkassa, slik at plantene du velger å plante gjennom sommeren forblir fuktige. I natt så må det ha regnet. Ifølge tommestokken så viser nivået 1 cm. Det vil si 2 liter med regnvann. Maksimalt volum i vannreservoaret er 20 liter.